folk har så rare eller litt spennende forventninger når de ser et telt. Jeg tror alle på en eller annen måte har en slags sånn, eller veldig ofte en slags dragning mot et telt, dette her å reise, at sirkus, manesjen, og på en måte så tror de kanskje at dette her er noe sånn sånn frihetsgreie, men det er, du opplever fort at det er, hvis du, det er en hverdag for deg, så ser du ikke akkurat det. Men jeg tror jeg mange folk når de kommer til teltet, de liker veldig godt å komme bak scenen, se hvordan vi bor og lever og sånn. Og jeg mener, det er jo mye underlig historie når du reiser på sånne turnéer. Jeg husker, ja, men bussen er jo ikke hva den burde være. Vi reiste jo over til Bergen fra Oslo, så vi hadde premiere i Bergen så fullpakket at vi måtte stoppe i Drammen og kjøpe oss en transit faktisk der på veien. Den er dessverre allerede opphugget. Og da vi dro over der så fullpakket, da, med bussen, tar jo telt og amfi og alt, vi bor jo, og mennesker, så sier Anne-Stine, hun som blant annet gjort kostymene sammen med Svein, da, at du, hva er det som henger ut på venstre siden der? Åh, jeg tror det er eksosanlegget. Og det var jo eksosanlegget da, og da hadde vi selvfølgelig pakket ståltråden underst da, og det var det å ta det vi hadde blant kostymene, klestenger av stål, og virre de opp og rett og slett ta og feste eksosanlegget med ståltråd. Under turnéen så er jo folk veldig ofte lei, altså, rett og slett. Og jeg også er så lei at jeg ønsker jeg kan komme bort fra dette, men det er man jo i alle yrker. Men det går jo ikke lenge, det går jo ikke mange månedene før alt blir veldig romantisert, og man ser tilbake på historier og stemninger, og tenker på hvordan det var å sove under kuplene. Altså, det er jo som et velv å sove under dette teltet. I dette teltet. Thank you.
altså en forestilling begynner jo egentlig eller en oppsetning når publikum kommer, så man vet jo aldri før det. Og da ikke ha en forestilling som forteller noe og ikke forteller den fort, jeg håper da virkelig den forteller noe, men som ikke forteller en story fra begynnelsen til slutt, som vanlig som sagt i teatersammenheng eller mer relativt vanlig. Men det jeg ønsker da og vi ønsker det at en forestilling må akkurat som et bilde få snakke for seg selv. Hvis du ser et abstrakt bilde, det har vi blitt mer vant til, så godtar vi. Det står ikke ved siden av det bildet at kunstneren tenkte på sommeren når han malte eventuelt et bilde som har noe lysefarge. Det ville vært latterlig om en maler skulle stå ved siden av bildet og fortelle dette her. Mål, og det på veien til noe annet. Men man må undersøke, man må prøve, man må... Hele tiden har man den nysgjerrigheten av å finne ut om det går an å få det til sånn som man egentlig ønsket. Og om man ikke får det i år eller neste år, så kanskje hvis man heldig, så får man laget et eller annet tilnærmelsevis det man vil før man 80.